Efter att landa den här euroinlöjkan som kommet in i politikken, så att føler det, her nekka brøtt til det verre. Vi må tekka det opp i morgen og gjøre en sending som en trykker til lenge og snakka vi en 4 serfrøyngar om et her. Få omkring psykolog inn her. At gjøre okkur griska filosofi. Og alle skjøttene at det er for gale menn. Hatt heimsynsrøtter. Hatt folk som ikke kjenner god, som ikke elskar god, og som ikke legger ut at tog bøyene vårt to. Vi er ikke jøter, vi er ikke under lovene, men som kristen så elskar vi Guds lov, og vi vet at vi føler at at vi brøt ut at de tog bøyene, så gjør vi sint. Det er nemlig definisjonen av sint. Så at likva, hvis jeg likve medvita og vøyta, så er det en synd medvis gode. Sagt og tar man en tryggvande, så er man god inn i myndene. Men det er vantryggvande, det er slett ikke god inn i myndene. Det er ikke god, og i sånne samvide iver høver. Det er ikke god. At hun er liggende, altså hun er elastisk. Ja, altså, ja, og i alle vanlighet så skulle vi ikke bære oss sånn at, men vi vet at politikk og skiten og så her, tar man kommer her til, så er det akkurat som til at endamålet rattvist gjør øynkvann mittel. Altså, man er jo kommet i politikk, fordi man vil ha avverskan. Og ja, vi skulle fram. Og nå er det ikke langere flokkar, nå er det øynstaklingar ego, altså, den store personeren, den store høytningeren, heien og høytningar, som fløyta og godt. Men det som jeg vil si nå, til det at hatt er heimeren. Men det undrar meg, jeg hørte han sjåvan, Jans Eidesgaard sier det gjørskvalde i praten at det er viko at Rasmus Effer så for 100 år siden hei skriva at du varst at mevor breid ikke år. Det var jo domligt at djeva så et år og ikke halta det. Ja, men altså, hvis det skal være galtande og det skal det være galtande ser steklig og i kristendomfaltje, ja, og i frelsdomfaltje, er det galtande. Det er veldig galtande til frelsdomfaltje. Er det ikke det, så er det raver ruskande galvetar. Du vet, er ikke avliknende. Guds ande og det sannløygans ande, og det er han som bor i okkon, og det er djevelen som er en liknare for opphavet, og da bor han ikke sannløyg i honom. Så at jeg er fullstendig og imodias nær, at de sier at det er regler galtande i politikk. Og kanskje særlig at ta i samrøyngarna er, at ta blekker man alt for bor. Nei. Ja, så skal man være væren at gjøre bindande avtaler. Man kan si, ja, vi kommer så lengt. Vi kunne høyrast atter morgen, og vi kunne snakka videre. Ja, etter öllna døma, helst har vi finnet en avtale, men man skriver ikke under, og man sier ikke hette bindande og enda litt, for det er det. Gjør man det, så er man korruptor, som personer. Og det at serfrøyng kan si at i politikk er det ørvise. Ja, det viser korrupt folk. Du hadde Jonas Petersson og Rasmus Effersson ikke skrive under på. Hadde skriva man ikke under på for 20 år så gjerne. Så nek er bra til folk noen. Folk er blivet spilt der enn det var før. Og hva er det hent? Jo, folk er vært god til bætje. Folk innehelder ikke god langer. Og i sånn hjärsta. Og i sånn hoa. Folk er ikke god i mynden i en gang. Sagt du tja kristendomfaltje, tja frelsdomfaltje, tja faltje som hever god, oiser, tjasar, byggvandi oiser, her er det sånn at du lever alt ut liv for Guds asjon, når dette kan ikke gjøre. Du man føler oiser og omse
at det en som ser seg. At det og det en som ser det. Så du sier du til henne at det her er så gammaldags, at det passer ikke til som ser meg, ja, så er det nok da godt. Så er det en høytninger. Så er det en godløsninger. Og er du det, ja, så vel gagnes det her. Hold seg fanen når du høyte helvete. Du først nyr her. Du først nyr her. Hette frafallet som endar i sodomie. Hette Romarbrev i 8, enn øyne fyr. Jeg leser det enn øyne fyr. Rom 8 fra 8. Tog av røye gods vil oppenbæra fra himne i møte i øtlun av godelig løyga og eurattvise tja mannen som halda sannløyga noen attor og eurattvise. Av tog at det som kan være vite om god ei sunt uithøymon, tog god til sunt høymon til. To hinner av skjønlige loter hansara fra skapan veraldarinnar klarlige satter, verande fætair av tøym loton som gjørter, enn to hansara evige måttor og goddømur, så at tar utan ombering. Av tog at tar kjent og god, og dørmette tar han ikke som god, og heldur var takksamer, men gjørtust fafongter og uimyndan og søgnon, og favetskuta hjärsta torra var myrkja, was darkened var myrkja. Vattande seg sjálfare vera vusar, psykologar og serfrøyngar, gjørdes tar darar fullstendiga godleiser og blaster. Euratvuser. God bor i kjørslukumannen. Hadde grisk filosofi tar servera fyrir dikon. Hadde godleise. Det Rasmus Effersson gynge vi på, og jotta til, hatt ikke rett. Vågjere, og brøtt og dård hins av forgångelige gods, ivru jo enn mynd, gjørd loik forgångelige manne, og foglun og ferføttun djaurun og skridtjuktun. Hette tar menneska for langur bort fra gode. Hvers vegna god òsne gav tar opp til eurøynsko djøgnun gyrndinar av egnu gjørstun tarra, at vann av sin egnu likam søgna mittlun. Hver brøtt og sannløyga gods ivrujøyna lign, og tilbæv og tæna av skapningunun, møyri enn skaparanun, hver valsignaver over. Amen. Av hese grund gav god tøyr opp at ringunlistun, til enn ta kvinnor tørra, brøtt og hitt naturliga brudje, iver ut her som og i møte natturo. Og sommerløs òsne menniner, færande fra henne naturliga brudjenun av kvinnerne til naturligt. Brent og gyrnt søyne kvørmad gjørun. Men vi mannen virkande til som avsømelitt, og møttekande i seg sjálvun til virlega vittlesøynar som var høstjelitt. Så stendet det. Og enn ta som ta luika i oi, at attur halda, retain og enskun, retain til at innihalda, eller halda attur, goima, enn ta som ta luika i oi, ta luika ikkje, ta vilt du ikkje, attur halda god og kunnløyga søynun, ta visst du, ta hadde kunnløyga, ta var lærd, ta sagt du, Bibelen sier til at loven skriva av hjertatalver. Du varst ut der sjálvun, at du løyer, så det sint. Det varst du. Og det angant du. Rattvisgjerligt. Det kan angant du forsværast. Aldren. Allar minst tar man det kommet opp på tintanar. Altså, setter iver falskjennom. Og til å si akkurat som at, ja, la meg lese det her, enn ta som tar luika i øy at attur halda god og kunnløyga søgnon, gav god tar iver til et atturkastligt etla forkastligt sinne, at gjere hæsar loter som ikke sømeliger. Det er langur ut i godløse, de fettla, de smokka, og undalt var det at høyre seg sendingen i morgon, man byrja vi å sitere akkurst Bibelna.
Man börjar vid höj till att fänga öronen. Men så är man tås i en minut så är det bara grisk filosofi. Och så får man att till det griska rujtje och romare rujtje, det klassiska här, så som det var här på i Rom och i Grekalandet. Att det omgående var rönt, det var inte rönt, att det är bara så, blablabla. Jag tid som är av djävulen, till som vill häva det så, och är nökt vid att det här, till kunde så häva det så. Det är så tycker av valk. Men vi som är då frälst, vi som älskar rätt, vi som heter orätt, vi som älskar god och hans år och hans lov, vi som vill gänga i andan och inte synda. Anden ger oss för inte synda. Det är inte det man omgående syndar, men så är det det man snavar ifrån till som man atläser. Man atläser att gänga rätt och bort. Kjem man til å synda, ja, så snavar man, og så rønser man, så røyser man seg oppater. Hatt er innstillingen til en fleste personer. Ja, man gjør ikke slukt, man løyer ikke. Og man bryter ikke sattmåla. Så at jeg lurer etter snær, men at det er fullstendig korrupt. Så jeg sier det enda for at jeg i Morstensen og kompani er korrupt. Og vi høyla av oss som øyne for å komme til arva hjørna og i tusenarrutsjonen, da Jesus Kristus kommer rattur, vi vil ha sett iver bojon, onker skal få 20 bojer her og iver, onker 5, onker annar 2, eller i mist. Det er vel annerledes. Og jeg vil si at vi tenker kristne og at hinge som er valgt, altså inn i løyande posisjoner, og i bøyraven og i landen. Tid må være arvise. Læt ikke tekken dalka av heimsins røtten, fylgje tid øynans Guds åre, og tog som rett er, som Guds år lærer tekken. Halleluja, hver som året la minne, takk og lov. Hva var det skulle lese? Ja, vi er her i Romarbrevn 8, verande filter vi allar i euratvise, siløyse, vansko, agjernd, illviljaskape, fotler av øvund, måre, trattnai, svitje, ønskape, teskarar, bekbøytarar, hetarar av gode, hetors fotler, hugmauir, reiparar, oppfinnarar av ytlunloton, foreldron eulutner, utan skil, sattmala, brautarar. Sars du, tar gamle, tar visst du at det er? Det er gammalt årtak, og det er rett. Det er samsvær ved Guds år, tog er det rett. At en maver er en maver, og et år er et år. Hvis du har givet et år, så skal det heller dodgene brøta det. Og til at det er, man tar som egløya, hva et gang fyrir seg politikk, tar kunne konstatera at det her er nekka brøtt. Men så får det sånne kavhøyten og devlar av noen rådgjevar at rattvist gjør det. Og i mån til korrupsjonen som er i Grekaland og i Rom. Det er ikke rattvist. Det er rujtje til røysten fattelen. Men det er et rujtje som det er høyla av å komme til arva. Og det er ikke, det ganger ikke etter griskon og romerskon minstre. Det er ikke mer gang etter Guds åre. Vi har han Jesus Kristus som sunnen kanskje, og i stegin smykla kongs, nudja Jerusalem. Halleluja. Her kommer han råa. Og vi kommer at listra ordrar etter honom og gjev honom fragrøying, rapport, altså, hvordan det er i Gintje og så videre. Ja. Og som vi sier, hei Morstensen, han tror ikke være i stenen, han kommer utanfor. Og til tykkara kavhøyden rådgjevar, tykkara griske filosofer, kavhøyden devlar, tykkara det gjør så velvendt om, hva som året la minne. Tykkara det kunne. Og jeg husker om det her i morgen, at Bibelen sier at vi er et ser folk. Altså, vi kristne er Ævesen, nei, vi omskylda, vi er ujesnøyme, men ikke ævesnøyme. Vi er ikke ævesnøyme. Vi er egentlig en tjau inni ui,
Vi er ett folk, inn i imsun tjauun her gjør. Men egentlig er det vi ett folk. Vi er en særstøk tjau. Bibelen kallar okkur fyrir en tjau. Tog er det at jeg har ångtig sagt at jeg er så dant og en føringer langur. Jeg kallar meg bare himmelborgare. Jeg vil kjennast ved at lorset som går fyrir seg. Fyrra Peter 2:9. Men tid er jo en utvalgt att. Vid er jo en utvalgt att vid kristno, vid frelsto. Ikke bare hver som helst som kallar seg, jeg er kristen, jeg er ikke muslim, jeg er kristen. Det er så frelstor. Jeg sier vid frelsto er jo en utvalgt att. Det er vi som skulle arva himmelrujje. Himmelen og den nødja Jerusalem og hjørna. Vi skulle arva alt. Tid er en utvalgt att og et kongalet prestadøme og en høylav tjau. Videre en annan tjau. Men vi ferast her i ver, hesa pilagrumsfer, og jøgnesa gjør, så er det til at vi skulle lysa som vi skulle være ljus og salt, og som skunna som ljus og myrkere, og en myrkenstegi, som tar det vært sett, og en ljusastekka og oppå et fjall, så lyser det. Vi skulle skunna, og vi skulle bære av. Heimeren skal kjenne rettvis av okkon. Heimeren øyde ikke i seg sjálvun. Ja, hvordan var det så vi tar med gamle for 130 år siden, kanskje Arjen Vekingarørslene var kommet der, hvordan var det vi tar med? Johannes Pettersson og Rasmus Effers og Ørens Lykund, ja, men tar høyte trunna på en annan måte. Tar knelav og bau og takka av høyte god vi i øtlun, og tro av Herren Jesus. Hver er at de var frelstur, hver er ikke, det vet jeg ikke. Men helst ikke anker var frelstur til Arjen Vekingarørslene kom til førjar. Han som tror personlig i sin hjerte at Jesus er sånne gods, at han var gitt av Heilige Andan, at han døya Golgata krosset for mine synder, og tror at god vakt han fra deg, og bekjenner han, og i sin løyve for omheimen, han er frelstur. Det er det som er. Så men så er det at du måste leva samsvärande, og du måste fortsätta att vara livande. Og då är det jag säger ofta att en kyrkja som har en frälstan präst, rättboende präst som bor i evangeliet, det kunne finnas frälst folk här. Det kunne, og i princippen någon. Men ja. Nå vet det vi er en sjau, ja. Vi som er Guds bad. Og vi skulle slett overhøver ikke etter Appelsen heime på nekra måte. Vi skulle være firmyndig til heimen. Ta det kjem til heilaløyga og rettvise. Og en heilav sjau, ja, stå her. Og et ser eie folk. A peculiar people. Peculiar til det eie, men ikke på en, vi er ikke egen eller noe løyen, men ser eie. Ser eie folk. At de skulle kunngjøre fram lovprysande hansara, og hver kalla hever tikkun ut ur myrkere, inn i sutt underbæra ljus. Vi skulle skoina, det er det som jeg har sagt deg om. Vi skulle skoina. Vi er kalla inn i Guds underbæra ljus, og så til skoiner i jakon, til god bor i jakon, og i honen er alt sånt myrkur, han er ljus, sier Johannes er brev, første Johannes er brev. Så stender vi her vers 20, som i farna er tog, var ikke et folk. Men nu er det folk Guds, vi er folk Guds. Det er her, vi er altså en høyla tjau. Er i føringur, ja, etter halvtunnen. Men oi mer bor et endefødt menneske, og til er en tjau. Er av Guds falske. Og til det som skal leve oi mer, halte mot likam, det er bare et hilstur som det skal leve oi, og den gamla naturen, hon skal dagliga gjerast og dodja, hon skal ikke dominera meg, eller ei kjenne meg, iverøver. Og til her vi skulle bære av, til kristne og Bill og Jenus og Karsten og til kristne som også finnes i
og sjálvstýrisflokkin, sambandsflokkin og folkeflokkin. Ja, hina flokkarna vil ikke nevna, tar kavhøytner og ikke raut. Så til kristne som sitter her, til vilst. Hvis det sitter her. Til vilst i vroi her. Andre kristne kan stemme på framsøkt. Tjauvalde, det er godleis lort. Og som jeg sier sørst, jaunarflokkeren, han er tvillingsbodje til kommunismena. Og han er som ideologi, som raut, som tankar, og som dævlar som hava stånat her. Og det bytjer av godløse. Nei, det er kristne som råa i fargen, hava nekra averskan. Det skulle bare av. Sålasner er at det er alt hinn i hok som skulle det skulle rådna. Det skulle blikkvast. Det skulle kjenna blikt. Det skulle og det er det som skal setta minstre og vera fyrirmynden til all hinnon. Tog at det stendur at rattvise hevjarana tjau. Rattvise hevjar ein kvar tjau. Og det er bara vi kristne som øya sanna rattvise. Tog at hon botnar ut om tutsi bovunon. Hon botnar ut tog ikkje at som er enderfødt at strujast vi halda det tutsi bovene. Det er ikkje godt. Men jeg vil si at 80% mennesker enderfødt eller ikkje, det er godt av at høyre til tutsi bovene. Så da var jeg hva synd er, og ta det hever synda, så nøyver det, og ta øye det gjerra. Og jo mer ta nøyver, jo betur, varst du kvoi? Du er at her sørst du tunna synd. Og så kommer du, og synda nei, til nakka som det gamle snakka om, og synda nei, og så er det det, hva kan det gjerra vet her, jeg føler meg så fordømt han. Hvor føler du fordømt han? Er det så ringer syndare? Ja, det er du. Det er du. Som er enda føtter, du lever sin dagliga, og til at du føler svian av tog, ja, takk og lov, det er bare godt. Men hva gjør så vidt det? Du har evangeliepratika, og du flytjar deg til Kristus, og her vil du vaska over hans, og du er bare blaue, og du gjør et endefødt menneske, fyllt du heilig andanon, elskar Guds år, leser tutsur i Bibelen dagen, First King James, beger tryggar til dagen, og så videre. Halleluja. For at ånden tryggvande legger hender av det, så blir du tungen enda. Og så gong du vittnar, travaljar og lavar ravasjo for myskelsens rutje. Du er du sprøyl jaus og sier sannløykan. Halleluja. Jesus var signet til tess. Og kom nu inn i disse høyla av tjauna. Høyla av tjauna. Etter han vann høyla av tjau. Som i det, helt det her være lukka mykje om du løyer. Bare til at nu er du blitt politikare. Hatt det skit ja lukka vel. Hatt det baten korrupt. Fennan sagt ut, djevelrent. Hatt det avtalje. Det som sier så heva djevelen til feir. Djevelen til feir. Og vi kunne ikke fylgjast nær. Og når vi skulle fylgja etter høylaløyka. Halleluja. Ja, men altså, han kjenner du ikke utan du er kommet til Jøkken Jesus Krist til Guds. Fyllt du høyla andanon. Og rannsette vi Guds år, halleluja. Kvart til martla minne. Bare framan av Jesu navn. Amen.